Sigrid Gress sin store gullmedalje. Det er så spennende med gress. Ja, det er det. Hei, Suki. Suki, Suki. Ja. Det er så skjønn at det. Som blir besøkshund. Kursing først. Hallo, er du? Var det ondt å slå retten i for meg her? Ja. Ja, må like å være. Han går etter meg mye godt. Han kjenner vel at han er min. Han er min. Ja, han er så skjønn. Ja. Det er som han smiler. Det ser ut som du smiler. Så han har så fint hender. Fint bitt. Der leker man Sparrow. Hei, Sparrow! Sparrow, Sparrow! Tara. Det er jo Tara. Man sitter og suker. Åh, da blir ikke folk plutselig sliten og graser så veldig masse. Ja, tisset du en skvett her? Ja, det gjorde du. Ja, da spring fort ut når jeg tar dem. Skal ha dem ut. Så jeg tror de vil springe til dør og sånt. Da de kommer i nye heimene sine. Du er fin. Du, hva du skal hete når du skal ha andre navn? Kalle navn.